Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Fiender forut. Thank you.
Det ser ikke bra ut. Einer Gruppe Schülern ihre Hunde und andere auf. Als die Jungs gehen wollen, ruft sie auf. Ja, wir müssen noch gar nicht gehen. Die Jungen antwortet: Stimmt, früher als bis zum Kirche sind wir nicht gekommen. Ihre Hunde und andere aus. Als die Jungs sehen wollen, ruft sie aus: Ach herrje, ihr habt ja meine Mutti noch gar nicht gesehen. Einer der Jungen antwortet: Stimmt, früher als bis zum Kirche sind wir nicht gekommen. Thank you.
Kanskje dette funker? Disse blir nyttige. Thank you.
It's you, Lily Marlin. Søren, ikke nå!
entkommen! Und ruhig bleiben! Thank you.
verdammt am Biss!
Må være her i nærheten. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt og stopper det. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Det burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra. Skynd deg. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om?
De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. This is Rebecca. Ah!
Kom igjen. Lastebilen. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg fra Bluro. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Jeg får ikke styr! Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Følg deg! Ingen kommando. Det er dotter mi. Men jeg tar det! Ikke en dråpe. Forstår du? Jeg må finne ild. Følelse i ansiktet. Disse blir nyttige. Thank you.
Jeg må finne ild. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Hør det stemmer.
Du må øve det. Du trenger deg, mamma. La meg bli med. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det.
Jeg må finne lagrene med tungt vann. Dokumentene venter nå under bakken.
som... Disse blir nyttige.
Suche! Weiter auf das Land! Kannst du nicht weiter! Fährst du an auf!
Det mer igjen. Jeg må komme inn I båten. Alarm! Alle patruljer rundt det forblivende svære vannet som bunker seg. Vi en angrepp! Thank you.
tungtvannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt du ikke kan kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Halt! Kein Schritt weiter!